Hei og velkommen til podcast. Det som er sikkert nå er at du ikke hører på radio. Du hører nemlig på en podcast. Yep. Ok. Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Amazing. Amazing. It's a wonderful program. Buongiorno. Buongiorno, la Norvegia popule. Buono luncho. Buono luncho. Så det sier på esperanto. Vi O-fag. Ja, det vi. Det vi. Skal vi si hvilken sang det var som spilte første sangen her på? Si, det var jo Moonlight med The Micropops. Ny norsk musikk her på Bredre. Ai, ai, ai. Ok, vi hoppet rett I det. Vi har en kjempesending I dag. Vi skal ha besøk I studio for første gang. Ja. This season. Julian kommer og skal snakke om paranormale fenomenes. Det blir veldig spennende. Veldig spennende. Vi for to realister som oss. Ja. Vi skal ha Samish. Det skal vi. Vi skal... Som vanlig. Du har vel funnet frem en ny Ibux-bivirkning. Og hvor vi gleder oss. Hvor vi gleder oss. Og ja. Jeg skal presentere denne øyen Tristan da Cunha. Spennende, spennende. Kjekt for deg. Kjekt. Om det blir kjekt for oss andre, gjenstår å se. Det gjenstår å se. Hvem skal være sjef I dag? Hva har du gjort som... Can earn you the title, så du sier. Nei, egentlig ingenting. Jeg var ute og fløy I går. Brukte egentlig bare penger. Ja. Nei, det ikke noe bra. Bortsett fra, og miljøet og alt det der. Men jeg har noe som hakket verre. Hva? Jeg har drept en ful. jeg kjørte I en ful med frontruten. Kapang! Sa det. Det sant? Ja, så jeg har drept et individ. Drept et individ. Så du kan få den så mye du vil, men jeg tror det du som vinner. Da vinner jeg da. Gratulerer. Nei, så kjekt. Ja, kjekt. Nei, men så kult da. Da kan jeg få lov å være litt sjef I deg. Lurer på hvordan det kommer til å fungere. Jeg har jo litt sånne logopediske problemer av og til, så vi får det se om det. Det har vi begge. Vi har jo fått på pungen for vår dårlige R, blant annet. Ja, det jo litt pussy, for det tok vi opp I forrige sesong. Den første sendingen så haglet det inn med mail igjen. Dere kan ikke si R. Vi kan ikke si R. Nei, vi vet det. Sorry. Hva skal vi gjøre da? Holde kjeft? Sorry. Skal vi holde kjeft? NRK P3. How can you have a pudding when it got dare me? Pink Floyd, another brick in the walls. Er det den hippe jingle du skulle skrive sammen? Yes. Han var hipp og kul. Han var veldig hipp og kul. Ja, men du skulle ha sagt et eller annet oppå da. For det var kult med den forrige du lagde. Da sa du liksom samisk med O-fag. Ja, men jeg kunne ikke si samisk med O-fag på den hippoen kula. Samim! O-fag! Okay. Det gitt litt sånn ungdommelig gass. Okay. Men det var veldig fint. Ungdomsflyt. Ok, det må gjøre da. Litt med voice. Litt med voice? Ja. Ok. Du trenger ikke lage en ny hverdag. Jo, kanskje du trenger det. nei. Nei, du trenger ikke det. Nå lager ikke vi en gær. Nei da. Jo da. Ok. Det viktigste at det samisk. Ja, det samisk. Og samekurset vårt, det har vi hatt I en dag. Allerede det blitt en positiv buzz om det. Fin buzz. Ja, vi vet du, har jo fått mail blitt invitert til Ridu-Ridu-festival. I Birtavarre. Ikke det litt gøy? Ja, det kjempegøy. Jeg lurer på hva vi skal gjøre der. Ble vi bare generelt invitert? Jeg tror vi bare ble generelt invitert. Jeg tror ikke det var sånn. Vi dekker fly og opphold og skal bygge en egen scene så du kan. Det var liksom som en... Som en hvem som helst. Nei, klarer du det for en dag, Vegard? Å være en hvem som helst? Åh, hvor deilig. Yes. Vet du hva ridde betyr forresten? Nei. Det betyr et eller annet sånn... Liten storm ved kysten, kanskje? Ja, liten storm ved kysten. Så bra. Jeg kom på det. Men hvis det noen der ute samiske talene så denne, som kan forklare meg... Fordi at ridde, første delen av ridde, skrives litt annerledes enn den andre. Den andre D-en, den en sånn islandsk D. Ridu. Så det synes jeg står ridu. Men det tror ikke jeg sant. Kjempegøy! Gjerne ha litt feedback på det. Ok. Repetere gårsdagen, Vegard. I går lærte vi å hilse og si hei. Det heter Bores. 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 Det liksom street samish. Det street samish, si hei. Og så sier man formelt god dag ved å si borebjeivi. Borebjeivi. Du tenderer til å si borebjeivi. Ja, men jeg mente jo borebjeivi. Så høres litt ut som det portugisiske burro, som betyr esel. Ja. Borebjeivi. Ja, borebjeivi. Borebjeivi. Er det sånn at alle samer snakker med skala hvis de snakker sent nok? Jeg vet ikke, det hørtes jo sånn ut på hånden. Ridu. Ok, men la oss... Kommer du på ridu i år? Kan du si litt saktere?
Reddu, mener jeg. Ok, la oss hoppe inn i den nye leksjonen da. Spennende leksjon i dag. Yes. Kjør. Leksjon 2. Svar på hilsen. Når noen sier Where baby? Så svarer du I melati. Det betyr Gud gi. I melati. Akkurat det med Gud gi, det helt ikke naturlig. Og? Ikke kommer noe sånn, det høres rart ut. Det jo, ikke det vanlige i veldig mange andre kulturer. At man, ikke, har ikke litt sånn på arabisk og sånn, inshallah. Og, inshallah, men det betyr hvis Gud hvis vil. Gud vil. Men det litt i samme gaten da. Det litt sånn, vi tar det så det kommer. Samme måte som vi sier ha det. Det ikke så veldig betydningsfullt det heller, men det kommer jo av noe. Ja, men det har ikke noe med Gud å gjøre. Nei. Men vi slipper den der. Uansett så sier du i hvert fall ipmelatti. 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 La oss ta et eksempel. Bore bjevi, Vegard. Ipmelatti. Hæ? Ja. Jeg vet ikke om du kan si navnet etter det, men... Kanskje. Kanskje. Gøy da. Oi, nå blir det... Bore bjevi. En gang til. Bore bjevi. Ipmelatti. Kjempegøy. Jeg tror ikke man sier ipmelatti hvis man sier Boris. Nei, for da sier man bare Boris, Boris. Ja. Så det liksom, ipmelatti Boris, sånn, Boris. Boris, Boris. Da kommer ikke du med noe ipmelatti etter det. Nei, det ville det blitt helt feil. Takke ut i samme salaten. Kjempeflott, Bård. Kjempegøy. Tusen hjertelig takk. O-fag. Du, vi, det er noen som har vært så glupe at de har klart å skrive O-fag og sende til 1987, selv om vi ikke, vi har vært så uprofesjonelle og ikke si det. Ja, for det høres ut som du disse dressen da, som ikke har gjort det. Nei, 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 nei. Ja, det er jo noen som har vært så glupe å sende inn. Nei, det var ikke meningen å komme så skjevt ut. Nei? Det var egentlig bare selvkritikk, fordi vi ikke har sagt det. Mm. Og da kunne vi ikke forvente å få noen ting. Det er noen som har meldt inn her, og kommet med noen interessante poenger angående de samme tingene som vi tok opp. Åh, samme tingene var ikke meningen å lage såpass god humor. Nei, ja, ja. Nei, apropos ipmelatti. Gud, hva er det betyr? Gud, gi. Adieu betyr jo, er det jo fransk, og betyr adieu, sant? Ved Gud. Gå med Gud. Gå med Gud. Ja. Så det er... Litt av samme greien, altså. Internasjonalt språk. Internasjonalt språk. Det, altså. Og så er det en fyr her som er halvt K-fjoring, som sier, ikke for å være frekk, men det heter riddu rittu. Mm. Skrive siste ordet med D med strek over, så det blir T. Ja. Kan vi tro på en K-fjoring? Nei. Jo. Ja, jo, det tror jo, det jeg som tror hvilken som helst. Ok, så riddu rittu. Ja, riddu rittu der, altså. Spennende. Ibux. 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 Er det noe Ibux? Folk har nok kjoret seg fast for å høre dagens Ibux bivirkning. Og yes, it will blow your mind, people. It will. For så vidt en ganske kjedelig, det kan jeg si. Vi snakker jo ganske vanlig her fremdeles. Det nest vanligste. Ja, nest vanligste. Flatulens. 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 Og, det er fising det. Det er prompings. Ja, det kommer latin, flatulensia. Spørsmålet er dette barnslig å snakke om? Om det er barnslig å snakke om, sier du. Jeg tenkte jo det først, så jeg tenkte at denne skal jeg hoppe galant over. Mm. Men så er det litt sånn, det finnes jo noen gøye facts og know-hows om flatulens også. Mm. Og jeg begynner på toppen. Flatus er luft som passerer gjennom endetarmen og består av gassene nitrogen, karbondioksid, hydrogen. Ja. Ok? Mm. Folk snakker jo veldig mye om metangass. Ikke nødvendigvis altså så mye metangass i en pump. Nei, nitrogen, det er veldig mye nitrogen i luft generelt da. 78% for å være helt nøyaktig. Aha. I tillegg så skiller 30-40% av friske personer ut metangass. Ok. Så tenker du, det er der lukten kommer inn i bildet. Altså, nitrogengass, det stammer fra svelget luft, mens de andre gassene som produseres, de produseres av bakterier i tykktarmen, og alle disse gassene er faktisk luktfri. Så driten kommer inn når du begynner med altså, det finnes små gasser som gir ubehagelig lukt, og det er vanligvis svovelforbindelser med hydrogensulfid og metylsulfidgasser. Hæ? Skjønner du? Da begynner du å koke og lage. Så de med de feteste navnene, de lukter verst? Ja. Og en viss gassproduksjon, det er jo normalt. Og friske mennesker, de har faktisk flatusavgang omtrent 15 ganger daglig. Og så er det jo litt flauhet forbundet med det der gene der. Pumping? Ja. Er du flau? Nå skal vi ikke snakke om meg. Nei. Men sånn generelt. Ja. Det er folk som er flaue for det med pumping. Ja. Men man kan liksom ikke komme rundt dette med at 15 ganger for dagen. Paven. Jens Stoltenberg. Åslaug Haga? Nei.
Ikke hun. Nei, ikke hun. Men resten. Folk som Senterpartiet. Altså, det varierer veldig mengden da. Det er jo det som er, det er forskjell på folk, og det er forskjell på kosthold. De som spiser veldig mye sånn ikke-spaltbare sukkerkjeder, sånn som for eksempel bønner, det kan gi en gassutskillelse på flere liter i døgnet, Vegard. Ok. Flere liter i døgnet. Så det med bønner, det er ikke noe kødd, liksom? Nei, det... Kødd? Det er jo rett og slett ikke spaltbare sukkerskjeder. Så, okay. Sånn er det. Og en sjelden gang så kan... Kål da? Hæ? Kål. Cabbage. Mm. Sikkert det også. Jeg kan du vet ikke om det er ikke spaltbare? Jeg vet ikke om sukkerskjeden i kål er ikke spaltbare. Hvis du, vet, hvis du sitter der og vet sykt mye om sukkerskjeden i kål, om det er spaltbare eller ikke, send en melding. Send en sms til oss. Men det kan også ha litt med cøliaki og laktoseintoleranse å gjøre. Det kan sånn. Det. Sånn. Spennende. Sånn, bare for å ha sagt det. Kjempeflott, Bård. Jeg synes du sa mye gøy om fjert. Ja, nå er vi ferdige med det. Så kan vi ta den opp igjen. Nei. Neste bolk, vet du, så, ja. kommer han Julian Berntsen. Og han er ikke baba. Vet du, vi er litt sånne naturvitenskapelige, 78% kjedelige, bla, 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 nasjonalrealistiske, hvis det går... NRK P3. Det eneste jeg kan si for sikkert nå, det er at du ikke hører på radio, men kanskje en iPod, eller et eller annet plagiatprodukt av en iPod. MP3-spiller kanskje. Noe helt enkelt. Det viktigste er at det er en podcast. På NRK P3. O-fag. Paranormal addictions. Tankeleser. Spennende. Det var vel rart. Det var helt fint. Men det skal være rart. Velkommen, Julian Berntsen. Tusen takk. Mm. En stor glede å være her. En ære, rett og slett. Mm. Du må ikke tenke på det. Det er en ære å ha deg her også. For at vi blir litt sånn veldig opptatt av gress, isotoper og sånn som det der. Kan bli ikke det. Kan bli ikke det. Og så visste vi jo det at Julian Berntsen, the man. Du har jo kontakt med en annen verden. Helt klart. Eller har du det? Har du sånn kontakt selv? Ja, jeg hadde i hvert fall et abonnement på et blad som heter Facts og Fenomener når jeg var i 10-årsalderen. Det var ikke så veldig mange som hadde det. Det er du som har gitt oss den boken. Helt sant. 1002 fantastiske facts. Tusen takk, da fikk jeg endelig kredd. Jeg ventet på den i et par sesonger. Ja. Et par sesonger. Ja. Yes. Ok, jeg har funnet frem en liten paranormal rosin i den store mystikkpølsen, hvis du kan si det sånn. Ja, fortell oss nå. Ok, jeg skal konsentrere meg rundt den svensk-estiske kunstneren med dansk far, Friedrich Jürgensson, født 1903. Gikk fra oss i 1987, og godt var det ved noen si, fordi at han balte med ting som ikke var helt som trenger dagens lys, for å si det sånn. Han hadde mye kunst i seg. Han var en avdanket operasanger, og gikk på konservatoriet med Vladislav Richter. Han kjenner du godt til, Vegard. Kompis. Han ble rett og slett kamerat med paven, fordi at han var også billedkunstner, malte en flott utstilling i Pompeii-området i Italia. Ja. Paven digget det. Ja. Ville han til å male paven. Hey, Pope. Nok om det. Du prøver å etablere at han var en reell kar. Ja. Han var til å tro på, for å si sånn. Du kunne bare sagt det. Han var en reell kar. I 1957, da var han et par 50 år, og gjorde sin store oppdagelse. Han kjøpte en tape recorder av merket Basf. Basf. Og skulle ta seg selv opp når han sang i stuen. Mhm. Jo, opptaket, gledet til å høre på dette. Det var en dyr affære, dette, å kjøpe seg en rekorder på den tiden. Satt seg ned, begynte å høre. Plutselig sa det bare fra, i en trompet inn på opptaket. Ingen skjønte noen ting. Og plutselig var det en mann som begynte å snakke norsk til han. Norsk? Og hva han sa har ikke klart å søke opp, men han hadde altså da mystiske stemmer på bånd. Flaks at jeg er svensk-estisk. Jeg forstår litt norsk. Ja, han kunne faktisk 10 språk, stod det. Åja. Och yes. Thailandska. Så han var... Och rumänska. Han var där. Så tog det någon år. Han droppet detta och tänkte inte mer över det. Før han skulle ut på landstället sitt i Sverige. Mm. Han skulle ta upp fulelyder. Satt micken på en stang upp genom 3 kronor. Mm. Fick fulelyder in på bånd. Men där skedde det som ändrat livet hans. Han hörte plötsligt då moren sin snackade han.
fra den andre siden eller fra en annen dimensjon. Hun sa Fridl, for det var kallenavnet hennes. Og dermed var han solgt. Han vit livet sitt til dette, og han gjorde mange tusen, sett meg, Vegard, mange tusen opptak av dette. Og vi har vært så utrolig flinke her at vi har funnet en, eller produsenten har vært med å hjelpe oss med dette, funnet et opptak av dette. Nå skal vi høre det som han mener er snakking fra det. The other side. Får vi høre når han roper på Fritzl? Fridl. Nei, nei. Dette er antagelig sin jente som har en høneplukke mens etter tanner. Einspiel nummer 3. Tanner, tanner. Tanner, tanner. Det blir litt vel mørkt kanskje for radio og et yngre publikum. Nei, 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 nei. Han sier, hun sier tanner, tanner. Nei, nei, nei. Utrolig skummelt for dem. Deilig. Det er mørkt selv for de voksne. Ja. Jeg kjenner at selv om jeg er litt sånn, jeg er en skeptiker, det må jeg bare innrømme. Men jeg ser jo The Creepy Either, sånn filmatisk sett. Ja. Jeg så baler med musikk og sånt. Ja. Dette er jo min store skrekke å oppleve dette plutselig en dag. Så, ja. Og stå med en stang med mikrofonen oppi et fugle der. Tanna, tanna! Tanna, tanna, nei, nei, nei. For eksempel. Det som skjedde han, den dagen han ble gravlagt, Fridrik Jørgensson, ja. da kom ansiktet hans opp på en mystisk TV-skjerm hos en kamerat. Og med det runder vi av. NRK P3 Paranormale abductions. Tankeleser. Spennende. Og nydelig foredrag. Vet ikke om vi fikk sagt det nok. Veldig spennende. Veldig kjekt, veldig kjekt. Et fint bidrag i denne kjedelige og dølle realistverden som vi lever i til dagen. Absolutt. Vet ikke om vi fikk sagt det nok i sted at Julian er jo med oss fortsatt, og han har en fot innenfor begge leire, for å si det sånn. Send gjerne inn spørsmål om det paranormale, om Julian Berntsen generelt, eller andre ting. Ofag er kodeordet, 1987 nummer via e-post, ofagkøller for NRK. Vi har fått inn noen spørsmål her, alle reier. Finnes Loch Ness-monster? Hilsen Jens Stoltenberg. Det er sikkert et tullenavn, tror jeg. Akkurat det med Stoltenberg er sikkert tull, men det er tull. Jeg kan svare på det. Det gjør det sannsynligvis. Og hvis du ikke gidder å reise til Skottland og se det der live, så kan du jo se det i Seljord. Seljordsormen er jo også en nasjonal. Men det er ikke samme monster? Nei, det er det vel ikke. Men altså, Seljordsvannet, Seljordsormen. Mitt hotte tips der, altså. Okay. Kjempespennende. Hei Julian, spennende at noen viser interesse for det paranormale. Har du selv opp noe pussy? Ja. Opp, sa jeg bare opp? Bare opp, ja. Ja, fordi at opplevd. Vi henger oss ikke opp i det. Nei. Har du selv opplevd noe pussy? Hilsen Andrea. Ja da, det har jeg. Jeg bor i et spøkelseshus, og har fremdeles noen mystiske rom jeg ikke har underforsket under trappen. Der kan det ligge alt fra skjulte naziskatter til skjeletter innhyllet i laken, for å si det sånn. Til en liten familie. Ja. Nowadays. Men det er klart det, man må være åpen for det. Og det er bare å skru på alle sansene der, så skjer det ting før du aner det. Den sjette blant annet. Fantastisk, sjette sansen. Synes du at vi som i O-fag har for lite, at vi er for lite i møtekommende når du presenterer ditt paranormale stoff? Ja, ja. Ja, egentlig altså, jeg merker en skepsis. Mulig du kan kalle det sunn, men det er en liten skepsis ut og går. Det er det? Ja. Vi har jo vært inne og sett på Loch Ness, eller Nessie-filmer sammen. Og det er jo, du må jo på tidlig tidspunkt gjøre deg opp et valg der om du er med på leken, eller er mer sugen på steken. Du må ikke si lek nå, tror jeg. Nei. Nei, det blir helt feil. Du må i hvert fall legge godviljen til tider. Ja, ja. For å si det sånn. Ja. Ok, Julian, du er med oss videre her i sendingen, ikke du det? Jo, det er jeg. Eller skal du hjem og rekke noe EVPs? Jeg måtte egentlig stikke med noe jeg kan være her litt. Det er veldig hyggelig. Julian er jo, i tillegg til å være kjent for det paranormale, og kjent for å være en glimrende musiker, utøver og artist. Vi skal ikke ta og spille en et eller annet. Hva er det jeg tenkte? Siden han er her, så har vi jo musikalsk kompetanse utenom det vanlige. Hvis du er med litt lenger, så kan vi jo kanskje ta en sang i neste... Ja, jeg er med. Send gjerne inn forslag hvis det er noen som vil ha en sang spilt. Det kan være alt mulig. Så skal vi gjøre så godt vi kan. Finn gjerne på en fiktiv sangtitel. Ja, det er gøy. Det er veldig gøy. Kom en fiktiv sangtitel, så skal vi lage sangen. Du har titelen, vi har sangen.
O-fag på pre-tre. O-fag. Det raser inn med forslag. Vi var så lurt at vi sa at vi kunne lage en sang på et hvilket som helst låttitel. Det skal vi få angret på nå. Det er stress, altså. Ja, men det er jo det som er halve gøyen. Vi har fått inn et forslag fra Stig her. Leper hun gjør igjen. Det var gøy bare å si det. Det var gøy bare å si. Ja, du er der, ok. Julian er feil gutt. Skal du synge da, Bård, siden du er så flink til det? Det kan jeg godt, siden jeg er så flink til det. Ok! Hvilken sjanger snakker vi? Vi snakker countries. Kjør. Ok, 3 og 4. Det var en svart og sen oktober. Jeg satte for meg selv. Tenkte på et stort overfjell. Men du så i mine øyne at jeg hadde en liten frykt. Men i ditt fang så var det trygt. Og le fra hundene gjør igjen. De gjør på en gammel simpel venn. De gjør på alle som har kommet. Og lepra hunden går igjen. Og lepra hunden står igjen. På en venn. Faen, det var vanskelig. Ja, det var vanskelig. Og det var dårlig. Det var mest min feil. Ta en ny med en gang, Okay. Jeg og min gravemaskin er ikke venner. Ok. Jeg vet ikke, progrock. Ja, okay. Jeg vet ikke, progrock. Okay. Caterpillar står ut på tunet. Alle beltene er rustet og brune. Jeg grav den godt ned i sanden. Og jeg trykker på den første mannen. Men gravemaskinen er ikke min venn. Gravemaskinen må på service igjen. Oljene flyter og væskene tyter. For gravemaskinen er ikke min venn. Gravemaskinen går ikke hjem i menn. Gravemaskinen er ikke min venn. Gravemaskinen er ikke min venn. Åkå-progrock. Progrock. Vi legger den ballen død, Vegard. Tristan, det er kun jeg nytt i dag. Ja, kjør jingle. Ja, altså, jeg synes jo det at vi har valgt å fokusere litt på denne øygruppen Tristan da Cunha. For det første kan vi ikke kalle det Tristan da Cunha nytt når vi ikke vet noen ting om øyen. Nei, så det er det. Så derfor så har jeg tenkt at denne første sendingen her, det blir en slags innføring i øyen. Ja. Litt facts om øyen. Ja, det er spennende. For det er veldig få som kjenner til den. Noen tror kanskje dette er et litt sånn fikst påfunn vi har fått. Det er det jo ikke. Dette er noe du har gått og mast om lenge. Vet du det, Bård, at Tristan da Cunha er en helt utrolig avsidesliggende øy? Ja, men nå går jo flytog om 5 minutter. Kanskje vi snakker om det. Vet du det, Bård, at på Tristan da Cunha... Ok, nå er jeg spent. Give it to us. Men jeg har litt sånn henger opp på sånne steder. Jan Main og Antipodene. Ok, men Tristan da Cunha, det er en vulkansk øygruppe i Sør-Atlantahavet. Det er verdens mest avsidesliggende sted, og det er derfor vi har valgt å fokusere litt på det. Du har valgt. Ok. Hva legger du i det? Jeg legger i det at det er 2173 kilometer til nærmeste øy, Sankta Helena, der Napoleon Bonaparte lå fengslet. Og det er vel heller ikke en metropol? Nei, det er jo ikke det. Så nærmeste fastland er 2816 kilometer vekke, Sør-Afrika. Bare for å sammenligne, så sa vi jo går at Lindesnes Nordkap, 1700 kilometer. Ok. Sant? Så det er jo... En god Norgestur og halvveis back again. Ja. Yeah. Mm. Nett i Namsos igjen. Hovedstaten heter Edinburgh of the Seven Seas. Ikke imponert. Vi tar en allerede eksisterende hovedstad. Ok. Dritt med det. Folketallet, det er jo spennende. Ja. 271 personer. Ikke 1000? Nei, 271. 271. Bor du på den øyne. Og det er ikke flyplass, så du kan ikke komme deg med flyet. Du må ta båt, og det tar en god tid. Ok, så hvis du er født da, så sitter du litt i driten på en måte. Det pussige er at selv om det er 271 stykker som bor der, så er folketettheten 10 ganger høyere enn Norge. Så det sier jo litt om hvor lite det er da. Oi. De har en pub, de har et forsamlingslokale, vi har et postkontor, kjøpesenter, museum, 2 kirker, et sykehus, 1 fiskefabrikk. That's it. Vi har ikke fått tak i noen der. Nei, vi har ikke det. Så vi skal komme tilbake med masse nyheter om dette spennende stedet. Du hører nå en podcast fra NRK P3.
Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.